Jeg leste en rapport av Jørgen Randers og Paul Binding som heter The One Degree War, som handler om at vi som mennesker, som menneskesamfunn, så vi i stand til å respondere på enorme katastrofer. Vi gjør det stadig vekk, og det bringer fram ofte det aller beste i oss. Og man trenger ikke gå så langt tilbake som til 2. verdenskrig for å vise eksempler på det. Man har tsunami-katastrofen, man har 11. september, i litt mindre dramatisk målestokk, som man finanskrisen, som da mobiliserer det beste for regjeringen når det gjelder å løse problemer. Men også risikerer vi en situasjon der vi må ha en stor, gedigen katastrofe som klimarelatert eller klimaassosiert, før man klarer å få gjennom den type kollektiv bevissthetsskift som faktisk vil bevege ting fremover. Jeg kan da spørre Dag om han har noen tanker om det. Jeg var faktisk i debatt med Randers om mye av det samme her for noen få dager siden, og jeg var begge enige om at i hvert fall etter København så tror jeg vel det begge, og jeg tror mange føler det samme, at det må en form for krisemaksimering eller en endret realitetsforståelse til før man handler, og sånn det bare. Så får vi håpe at ikke det for sent. Men jeg bare starte med å si at jeg nok ikke riktig så pessimist og dystopisk som det kunne høres ut som her. Jeg tror jo ikke det går rett vest, men mitt poeng altså, og det litt av mandatet til Concerned Scientist også, at man skal advare saklig, man skal ikke krisemaksimere. Jeg liker ikke ordet klimakrise, jeg liker slett ikke ordet kollaps. Og jeg mener det et viktig poeng her også å fokusere på at det ikke symmetri mellom det å gjøre noe og det å ikke gjøre noe i den situasjonen. Det vil ha kostnader å gjøre noe, det helt klart. Det vil ha kostnader å omstille samfunnet. På en annen side dette kostnader som vil komme før eller siden likevel. Altså om ikke veldig mange 10 år oljealderen over, og da må vi ha omstilt oss. Og sånn sett kan vi like å ta noen av de kostnadene nå. Men poenget altså det, og det var jo det Stern selvfølgelig ble kjent for å påpeke også, at det ikke noe symmetri mellom kostnadene ved å handle nå, og kostnadene som vil inntre hvis vi ikke handler nå. Men jeg altså ikke misantrop heller, og dette med menneskets natur jo veldig et sentralt spørsmål her. Jeg hører med de som mener at mennesket grunnleggende godt. Vi mer godt enn ondt i hvert fall. Men spørsmålet jo egentlig ikke om vi gode eller onde, men om vi i stand til å handle på litt sånn teoretiske trusler på lang sikt, og det der jeg tror problemet ligger. Ikke at mennesket vondt, og det ingen som ønsker klimaendringer, men så har vi selvfølgelig den fabelaktige evnen til å fornekte. Per Espen vil gjerne ha en replikk, men jeg bare spørre deg først, Dag Olav. Finnes det noen eksempler innenfor vår evolusjonshistorie på denne typen fornekting av store kollektive trusler, gjerne innenfor små samfunn? Det gjør det helt sikkert, jeg kommer ikke på noen i fart, men det finnes jo også mange gode eksempler på at vi har løst det, at vi har klart å overkomme sånne allmenningens tragedieproblemer. Altså mange sikkert kjent med det begrepet, men det går jo ut på at alle tenker at mitt bidrag betyr lite i den store sammenhengen. Altså mitt CO2-bidrag så forsvinnende lite, det ikke målbart engang, mens kostnadene mine ved å redusere flyreisen eller la bilen stå eller fornye garderoben eller husinventaret så ofte som jeg de oppleves store. Men det finnes altså eksempler på at man har klart å overkomme denne tankegangen og tenke fellesskap. Og jeg tror denne erkjennelsen av en form for ytre fiende ofte det som skal til, eller ytre trussel. Sånn som Churchill da, som kunne love blood, sweat and tears, så fikk velgerens oppslutning på det, for da innså alle trusselen. I dag vi jo ikke der, og det høyst forståelig. Hvis du gjør en handling hver dag, så skaper den også en annen holdning. Jeg jo oppvokst med en far som tvang meg til å bestemme meg før jeg åpnet kjøleskapsdøren hva jeg skulle ha på skjeden. Jeg måtte liksom videre i dag, og så åpne og inn og og det var jo ikke fordi han tenkte på energi jo det var fordi han tenkte på energi, ikke klima, men han litt gnien, og vi måtte skru av lysene, ikke la vann stå og renne, og det var sånn enøklapper i hele huset. Og det må si at jeg visste ikke så mye om klimakrisen da, men det har kanskje gjort noe med min energibevissthet. Så
dette med, og igjen til røyking, det kanskje litt sånn, ja, det et veldig godt eksempel, jeg vet at det blir tatt I mange sammenhenger, men vi jo blitt tvungen inn I en lite røykevennlig hverdag, som faktisk mange var irriterte over, men nå synes deilig, og det endrer vårt fundamentale syn på røyking når vi ikke kan røyke lenger. Så jeg tror vi må på en måte bli tvungen inn I et mer miljøvennlig samfunn, og det gjør da også noe med de grunnleggende holdningene våre. Jeg har lyst til å spørre Karen, du nevnte da innledningsvis healthy expressions of existing values og stories for å endre belief systems. Hva slags sunne uttrykk av våre eksisterende verdier, og hvilke verdier tenkte du på da? I think that, from traditional value systems and hierarchical things, that if we can use it in a positive way, religion can play a very positive role in getting people to respond to climate change, not necessarily from a scientific perspective, but from caring for the earth, for example. Right. And that's one example. Modernity, modern worldviews and things, we can use the competition and promoting self-esteem and things and being the best one, that I can make the lowest, my carbon emissions the lowest, and that type of thing. So, like a world championship. Yeah, for that different belief, and then people who are more interested in equity, we can, you can express it in different ways through fair trade and things like that. It's rather than just expecting everybody to see the world the same way we do, or I do, or you do, or whatever. And I think in the way we're discussing these problems, there's a lot of we're not really necessarily looking at how the positive things that are taking place around the world. And I see, maybe I'm the last optimist about this, but there's a lot going off the radar that we don't actually see in terms of climate change. People are waking up. I was in Brazil last summer for the launching of the Climate Leadership Campaign, and global media, the Chamber of Commerce for Construction, lots of people are starting to understand climate change.